av mars, og jeg og Dag har tatt turen til Omrestranda ved Nevlung havn. På denne tida av året samler langene seg inn på litt grunnere farvann ute i Skagerrak, og du villig til å dra et stykke ut langs den såkalte 10-graderen, så kan du oppleve et ganske heftig fiske etter stor lange. Ikke bare dette årets første skikkelige havfisketur, men det også første turen utaskjærs med den nye båten. Det blir veldig interessant å se hvordan både båt, motor og utstyret ellers vi fungerer under litt tøffere forhold utaskjærs. Med oss på denne turen så har vi en del nyheter fra Daiwa som vi skal teste ut. Det mye som må planlegges før en sånn tur så langt ut, så tidlig på året. Ikke bare skal det rigges fiskeutstyr, men du bør også ha god kontroll på både vær, vind, bølge og strømforhold før du drar ut. Det ingen spøk å havne i dårlig vær langt ute i Skagerrak, og ofte så forholdene langt verre innover mot land enn ute til havs. For denne turen ser været bra ut, så alt ligger til rette for en fin dag langt ute i Skagerrak. Ja, Atle, det årets første havfisketur. Endelig! Ja, dette har jeg virkelig ventet lenge på. Så. Det har vært en lang reise. De som har fulgt med oss vet at gamle gode Ibiza, den sank i romjula. Vinteren har gått med til båtprosjekt for min del. Det har blitt veldig lite både blogging og vlogging, og egentlig stort sett brukt all ledig tid på å mekke båt. Vil du si litt om hva slags båt det eller? Det råskinn? Ja, tross alt så jeg veldig fornøyd med den nye båten. Det en Velcraft 210 Fishman senterkonsoller. Den drøye 21 fot, 22 hvis du regner med bøgspydet. Akkurat passe størrelse til at det går an å dra rundt på med henger. Kjøpte båten uten motor, har satt på en Yamaha F250. Det rikelig for den båten her. Så jeg gleder meg skikkelig til å dra på nye eventyr med en ny båt i år. Ja. I dag det Nevlung havn og Skagerrak. Vi har gått hardt ut, dratt ut langs 10-graderen. Det litt røffere forhold enn vi kanskje hadde håpet på i dag til morgen. Motorguiden gjør sitt beste med å holde oss på riktig plass, og så langt så ser det ut til å gå veldig greit. Vi har senket ned 2 takkel, ned på en 290 meters djup. Ja, vi kjører elektriske sneller i dag. Det tøft. Kjører helelektrisk i dag. Vi har med 2 generasjoner Tanacom.
Vi har Tanacom 750, som jeg jo har brukt mye tidligere. Og så har vi med kongen på haugen, den nye Tanacom 1200, som skal testes. Den er skikkelig rå. Det er jo overkill til Brosmo og Lange kanskje, men den funker til det også, men den tåler langt større fisk enn det, og dypere dyp enn det vi er på nå. Men den ser veldig lovende ut, så jeg gleder meg skikkelig til å få teste den. Og i de forholdene som vi har i dag, med både minusgrader og vind og røff sjø, så er det veldig digg å slippe å måtte sveive opp manuelt. er det? Så da er snørene, de er ute. Vi får bare vente og se om det er noe livende her. Smøre oss med den berømte tålmodigheten. Da er det fram med nista og kose oss litt i sola, og så ser vi hvordan det går. Ja. Heng med! Hva skjer det da? Nei, nå har vi fått på noe som hadde veldig lyst på litt makrell. Så da skal vi ta opp og se. Da gjør vi tilslag med snella elektrisk. Så kjører vi fisken på snella. Jeg holder den i stangholderen, siden det er såpass mye sjø i dag. Ja, nå er vi snart oppe her. Ja, 20 meter. Der kommer den! Ja. Ja da! Herlig! Det var gøy. Herlig! Fornøyd? Da ble det en lange. Det var stilig. Den er tøff. Veldig bra start, altså. Snuser kanskje på 1 meter. Den skal selvfølgelig meldes inn i Havfiskeren 2023. Vi snakket jo om at vi skulle melde inn i Havfiskeren, og langa er faktisk akkurat 100 cm. Det er ikke så halvgærent øyemål det. Så har jeg åpnet FishDonkey-appen, og så har jeg funnet fram kamera, Enter a Fish. Så skal jeg ta bilde av fisken, og må jeg passe på så nesa butter ordentlig mot 0 cm, og så må jeg passe på så jeg får med meg hele fisken. Så går jeg inn, og så sjekker jeg bildet. Ser jeg på bildet på telefonen min. Og ser at bildet ble bra. Jeg har fått med meg nesa på fisken mot 0, og jeg har fått med meg total lengde. Da er jeg fornøyd med den. Så melder jeg den inn som lange. 100 cm. Da er den registrert. Herlig! Det var gøy. Ny runde går. Har vi fisk på. Han har fått lov til å stå og kose seg litt med makrellen. Så da regner jeg med at den har fått tatt den ordentlig. Tar vi den da? Ja. Høres ut som grei størrelse det der.
Hvordan synes du det her elektrisk snellefiske er av dag? For meg som er sånn ferskvannsslant, da, som liker abborfiske og gjeddefiske og sånn, så er jo det å sveive inn fisken, det er jo litt av greia. Men sånn som vi driver her nå, så er jo egentlig havfiske er så mye mer enn bare det å sveive inn fisken. Vi skal kjøre et stykke, og vi skal ha båt, og vi skal langt ut, og forholdene skal ligge til rette for det. Det er så mange elementer som skal stemme da, altså havfiske blir jo mer en sånn greie med helhet enn med akkurat det å sveive opp den fisken 300 meter. For det tror jeg du skulle klart. Det å komme seg langt ut på en dag med litt vind og når det er litt ugreie forhold, det blir en laginnsats, Atle. Det gjør det. Det er gøy. Denne tror jeg er større enn den vi fikk i stad. Ser sånn ut. Det er bra fleks i stanga, altså. Herlig. Da kommer vi tilbake om en 100 meters tid. Ja. Det er noe rosa. Ikke helt. Det er nok litt bølger nå. Centimeter. Ja, hva skjer? Der! Oi, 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 oi! Å steike! Herlig dag! Det var digert. Grattis! Å, brutalt! Uff, flate for en fisk. 125 centimeter. Den går i havfiskeren. Forrige fisken var 100 centimeter. Den ga meg en 19. plass. Denne her, den løfter meg godt på resultatlista på lange. Artig å være med, artig å være i gang. En lykkelig mann. Ja, det er moro, Atle. Søren. Ja, da har vi satt Dag i karantene. Han har dratt opp 2 fisk. Jeg har tatt et agnsjekk og var helt renska hos meg. Nytt agn på, og nå er de i gang her nede. Jeg fisker som sagt med ei Tanacom 1200 snelle. Det er den helt nye serien fra Daiwa nå. Gigantisk snelle, som selvfølgelig bør sitte, etter min mening, på ei stang som står i relingen. Jeg har spolet på 1500 meter med Daiwa og J-Braid 028 på den scenen her. Så hvis du skal på egakanten, så vet du også snelle du skal ha. Det er 25 kilo brønns potensielt hvis du vil ha det. Utvekslingen er på 2 til 1. Det betyr, det er ganske lav utveksling, men på grunn av spolediameteren, så drar du inn en hel meter nesten på hver tørning med sveiva. Så det er ingenting i veien for å sveive med den snelle her, men i dag så kjører jeg fullelektrisk. Nå skal vi bare se om vi klarer oss å få gitt denne fisken litt tid til, og så skal vi se om vi får gjort et tilslag her. Der. Se på den her! Herlig!
Det er utrolig grom kombo da. Ja, men dette her er jo som det bør være når du har ei snelle på den størrelsen her. Denne snella har jeg tenkt å bruke til hvitskatt og håkjæring senere i sesongen på langt større djup enn det her. Og selv om du kan kjøre stand-up med den her da, så hvis du ser til hvordan de bruker disse snellene i Australia og USA, så er det bent dødt, og det er kjøring fra samme der. Det har lugget noe kraftig her nå, se her, så det er fortsatt litt nyvind. Det er jo trykket som tar mange av de fiskene her da. Det er selvfølgelig autostopp på snella, og når den stopper på 5 meter, så kan du velge å fortsette å kjøre opp elektrisk, eller du kan ta den med sveiva. Nå merker jeg at det ble fryktelig lett her, så nå er det bare å følge med, så tenker jeg det flyter nå opp hvert øyeblikk her. Kommer den. Oi, oi. De lange. Hva gjør vi det? Da får vi telle hans lange havfisker nå. Du også, ja? Ja, ja. Ikke bare jeg. Jo, men som lag. Lag, ja. Se på det der. Den er lenger. Den er lenger, men den er ikke like tjukk som din, tror jeg. Må si Dag, du slo meg i dag, men drøye 120 cm lange, det er jeg godt fornøyd med. Og ikke bare det, jeg får meldt meg lange i konken, men siden vi nå har 2 tellans langer på Team Krokodille, så er vi også plutselig deltaker i lagkonken, så det er gøy. Da er det bare å få meldt den inn. Det var det vi kom for. Det har ikke vært det vi kom for. Ja, kult. Nydelig, det er vellykket. Ja, det ble bra slutt på turen, gitt. Vi satt og koset oss i sola etter siste langa der ute, og så oppdaget vi at klokka var blitt 4, og helt i henhold til værmeldingen så blåste det opp, og det blåste kraftig opp. Så vi pakket sammen i en fei, kjørte innover i, skal vi si, ganske friskt vær. Litt shoppy. Ja. Det er sånn det ofte er utenfor Langsund, at når det først blåser opp, så kan det skje veldig fort. Så det lønner seg ikke å bare ta den siste timen, som mange gjerne vil. Men vi er inne. Det er godt. Vi har fått fisk. Bra tur, altså. Ja. Bra start på sesongen. Ja. Men du, jeg har med meg litt småtteri, ja. Tenkte vi skulle knalle til med en giveaway. Kult. Det hadde vært litt artig nå, i og med at vi er i gang med en ny sesong, og vi har endelig kommet hjem med havfiskeren, og nå er vi også med. Ja. Så jeg tenkte, jeg har skal vi si, t-skjorte og caps fra Daiwa, som vi tenkte å gi bort. Jeg har 2 sett, så da kan vi gi bort det til 2 stykker som følger oss da. Det hadde vært artig. Folk som er der når vi legger ut og gidder å se på det vi driver med. Absolutt, det er gøy. Hva ønsker vi oss?
Ja, nå er det jo sesongstart, så hva om dere kommenterer i kommentarfeltet på YouTube? Hva har dere lyst til å se mer av på kanalen vår? Tenker du om det? Helt topp. Vi kjører på den. Legg igjen en kommentar i kommentarfeltet på hva du ønsker å se mer av hos oss. Så tipper jeg det ikke går så lang tid før vi dykker opp med noen nye sprell. Det satser vi på. Skal vi pakke sammen og komme oss hjem til lørdagstacoen? Vi gjør det. Tusen takk for at dere så på. Vi ses!